Men ikke her inne, bak skjærgårdens skjold. Her de trygge. De ligger i le. Så spiser de middag på Samsø i fred. Najadens kaptein promenerer en tur på Sandøya stier. Han ser en kontur. Diktator kommet seg inn så diskret. Diktatoren stevner mot Sandøya spist. Galskap, ja madness, så sikkert visst. Ankertau, sett så seil opp. Kapteinen og mannskap snart der ombord. Najaden blir modig av sted der til sist. Diktators kaptein lukter krutt, røyk og blod. At Mad Jim gal, ja da det kan du tro. Han jakter Najaden i innerste leden. Hans båten stor og eidøpt i freden. Gi meg Najaden og knus den i to! Run away, Forrest. Run away. I Lyngørsundskvelden, der høres det ro. Najaden glir sakte i 3-4 knop. Med vinden vest-nordvest blir bredsiden glemt. Kanoner til forsvar, mot land blir de gjemt. Najaden skal reddes mot britenes mot. Hva prøver du da?